Nå skal vi se på slutten på den kalde krigen. Og bildet dere ser i bakgrunnen her, det er da Gorbatsjov som kommer med det som kalles dødskysse overfor DDRs Erich Honecker. Og med det så mener Gorbatsjov at han vil ikke gå inn i Østblokklanda hvis folket der ønsker en annen utvikling. Nå skal vi for så vidt se på da hvordan kan si, konsekvensen av 2. verdenskrig på sett og vis ender i kald krig, men også hvordan den avsluttes, og hvordan da dette her skaper kan si, et nytt rom for fred og forsoning på 90-tallet. Vi skal også se litt på hvordan da ulike sider av partene da, forklarer hendelser, og at det preger på en måte, den siden som og at det skal fremheve historien på sitt vis. Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Og nå skal vi se på begynnelsen på slutten av den kalde krigen. Men først må vi oppsummere litt. Dette kartet her viser jo kan si, forsvarsalliansen altså i Europa. Altså det blå merket med NATO-land. Og etter hvert så ser dere også hvilke land som kommer til. Mens det som da er rødt er da Sovjetunionen, og inkludert da det lyserøde er da Warszawa-pakten. Sånn at Europa er jo delt i to. Og amerikanernes kan si, bidrag til den kalde krigen er jo på sett og vis denne oppdemningspolitikken som blir ført med det som kalles Truman-doktrinen. Altså, USA forbeholder seg retten til å støtte alle frie nasjoner mot utenlandske styrker, og da kan dere forstå lese Sovjetunionen og væpnede opprører, det vil si kommunistpartier og en potensiell revolusjonær utvikling i et land i Europa. På den annen side så er det jo sånn også at Sovjetunionen har sin doktrine, det kaller vi Brezhnev-doktrinen. Og fra Sovjetunions side da, så er det sånn at de mener at de har rett til, i samarbeid med andre østblokkland, å gripe inn i et land, også militært, hvis man mente at sosialismen i dette landet var truet. Og dette her fikk jo en del kan si, østeuropeiske land kjenne på når de da måtte valgte en avvikende vei fra Sovjetunionen. Og det er for eksempel i Ungarn, altså etter Stalins død, så forsøkte ungarerne på en måte å bryte ut av Warszawa-pakten og på en måte dette jerngrepet som Sovjetunionen hadde skaffet seg. Men til for så vidt ingen nytte. For det er da at Sovjetunionen på en måte følte at dette truet av utviklingen, og de gikk da inn militært i Budapest, altså hovedstaden i Ungarn, og fjernet de som da ville på en måte drive dette her i en annen retning, og innsatte da, som de gjorde i mange land, altså mer sovjetvennlige ledere. Neste sånn store, kan si, opprør i da Østblokka, det er det vi kaller Praha-våren, som forsøker etter beste evne å kan si, manøvrere i dette politiske betente landskapet, og de prøver å reformere sosialismen der da, og de kaller det sosialisme med et menneskelig ansikt. Men selv det ble for sterk kost for lederne i Moskva, fordi de avviker da fra den kan si, sovjetiske linja. Og dette ble slått ned, og dette er bare et eksempel på det vi kaller Brezhnev-doktrinen. Og Vesten og forskjellige NATO-land, de aksepterer Sovjetunionens buffersone da, i øst, og velger ikke annet enn å protestere. De gjør ingenting med dette her. Hvis vi ser på de store linjene i den kalde krigen, så kan vi si at perioden 1945-49 var på en måte etableringen av jernteppet i Europa.
at perioden 1950-63 var da, på en måte, da den kalde krigen ble global, altså at det utspilte seg en del kanskje internasjonale konflikter, sånn som Koreakrigen og Kubakrisa. Nå går vi inn i en periode det vi kaller fredelig sameksistens og avspenning. Altså det var jo forsøkt konflikter, men det var en tanke om at dette skulle ikke nødvendigvis skulle føre til konflikt. Og det var også forsøk på avtaler om å bygge ned antall våpen som man hadde. Men siste kan si, fase av den kalde krigen, det preges av det jeg kaller ny kald spenning og en ny kald krig. Altså retorisk og på en måte opprustningsmessig. Og så er den siste fasen da, som vi kaller slutten på den kalde krigen, det handler jo mye om Gorbatsjov og for så vidt Ronald Reagan, liksom etter hvert da mer forsonlige holdninger til hverandre. Som sagt, i den perioden med det vi kaller fredelig sameksistens og avspenning, så ser vi her en avtale som blir undertegnet av den amerikanske presidenten Richard Nixon og den sovjetiske lederen Leonid Brezhnev. Og eksempelet her er disse SALT-avtalene. Og det var en del sånne avspenningsavtaler som samlet sett var klare avtaler mellom Sovjetunionen om å begrense produksjon og utplassering av strategiske atomvåpen. Men det er først med Gorbatsjov vi får en reduksjon av atomvåpen. På slutten av 70-tallet og på begynnelsen av 80-tallet så kommer det, kan si, en ny kald spenning, eller en økende, kan si, konfrontasjonslinje da, mellom øst og vest. Fra amerikansk side så misliker du sterkt da denne invasjonen i Afghanistan, og generelt på en måte det at Sovjetunionen støtta kommunistgeriljaer og kommunistregimer i den tredje verden. Så enhver konflikt hadde et eller annet kald krig aspekt i seg. Nå er det jo også sånn at USA støtta jo den andre siden i hovedsak. Så det handler også om på en måte, kan si, USAs avhengighet av olje og sine økonomiske interesser i Midtøsten, og at det var da på et område som de ønsket da Russland vekk fra. Og med da han ser i bildet her, Ronald Reagan, så starter en sånn ny intensivering fra amerikaneres side og et nytt rustningskappløp og en mistro. Og han beskriver jo for eksempel Sovjetunionen som det onde imperiet. Altså litt sånn Star Wars-aktig. Og det er jo akkurat denne konfrontasjonslinja som USA kjører. Men også Sovjetunionens nye leder fra 1985, Mikhail Gorbatsjov, og hans reformvilje, det er den som også fører til mer forsonende holdninger og avtaler. Mikhail Gorbatsjov på bildet til høyre, han er en sentral person i, kan si, avviklingen av den kalde krigen. Og mens hans forgjengere var på en måte veldig gamle mennesker som på en måte ventet mer eller mindre til neste, eller han foran døde, så kom han fram med en ung 54-åring, altså en veldig ung leder i Sovjetunionen som da ble valgt. Og han beskriver det som at vi er på en måte sammen i klatretauet, og vi må endre Sovjetunionen skal vi kunne gå videre nå. Og med han så oppstår det vi kaller en ny handlekraft og reformvilje i Sovjetunionen, som skulle erstatte dette store økonomiske problemene som Sovjetunionen stod overfor, og de klarte på sett og vis ikke følge med eller opprettholde da dette våpenkappløpet som USA nå har satt i gang. Og på sett og vis så erstatter, kan si, med nye tanker da, erstatter da tidligere stagnasjon og mer som gammelmannsvelde.
Og som sagt, utgangspunktet er jo at forsvarsbudsjettet i Sovjetunionen utgjorde 20% av BNP. Så det var enorme mangler, og det var også kan si, avdekka litt sånn ineffektivt byråkrati og kan si, generelt problemer i Sovjetunionen. Så han lanserer for så vidt to kan si, reformer, da. Det ene er glasnost, som i realiteten handler om at Sovjetunionen skal åpne opp for mer frie diskusjoner. Og det skal være mulig på en måte å kritisere dette diktaturet eller sovjetsystemets maktmonopol. På den annen side så må de også gjøre noe med kan si, de økonomiske betingelsene, og han bruker da ordet perestroika, altså en omforming. Hvor man da skulle prøve å på en måte, bruke masse ressurser på en måte å bekjempe korrupsjon og svakheter i dette styringssystemet. Og det her skulle jo for så vidt også den åpenheten skulle jo da sette vi støtte opp under dette her, da. Og de skulle da etter hvert også åpne for kan si, mer privat initiativ og konkurranse i økonomien, og ikke denne planmessige og planøkonomiske styreformen som de har. Nå skal vi se hvordan da denne kan si, østblokka faller. Vi skal holde oss i Øst-Europa og i Sovjetunionen. Og det er klart, Gorbatsjovs nye linje, altså, og glasnost og perestrojka, det fikk konsekvenser også for kommunistregimene i Øst-Europa. Disse sitter mer eller mindre på nåde fra Moskva, eller har gjort, da. Mens med Gorbatsjov så oppfordres til å følge kan si, Sovjetunionens utvikling med åpenhet og mer reformpolitikk. Og da sliter disse som da har kommet i posisjon, og sånn at det er nå dette kan si, dødskysset kommer. Altså, Gorbatsjov, han aksepterer at folkene i Øst-Europa, hvis de ønsker en annen vei, skal få det. Så denne Brezjnev-doktrinen, den opphører nå å eksistere. Og både altså, før Gorbatsjov, så var det også det opprørsbevegelse i en fagforening i, som kalles Solidaritet, i Polen. Så det starter på sett og vis i Polen. Men gradvis så åpnes det mer og mer, altså når vi nærmer oss Berlinmuren. For den markerer jo et alvorlig skille, ikke sant, når i 1989. Så kan man si da at hele Øst-Europa går mot på sett og vis frie valg etter Berlinmuren. Med ett unntak, og det er jo da mer blodige overgangen som skjer i Romania. Sånn i hovedsak så går overgang fra kommunistregimer til demokratier relativt fredelig i det som er da østblokka. Men denne åpenheten, den slår også tilbake i Sovjetunionen. Fordi jeg kan si denne, at de begynner å kritisere ledelse og på en måte åpne for mer markedsøkonomi, det på en måte åpner det sterke rommet for både menneskers frihetslengsel i de sovjetiske republikkene, men også en sterkere nasjonalisme. Sånn at det som på en måte var kan sette visst gode intensjoner, det slår nå tilbake. Og i 1990 så erklærer den største republikken, altså Russland, seg som selvstendig under Boris Jeltsin. Og når Jeltsin går av rett før år 2000, så er jo han som lanserer da den nye kandidaten, som er i dag da Putin, som har sittet siden 2000. Men det som Gorbatsjov satte i gang, det førte også til altså indre strid blant ulike minoriteter og nasjonaliteter i Sovjetunionen. Så i 1991 så oppløses Sovjetunionen og erstattes med ulike nasjonalstater.
Da vil det være naturlig å stille seg dette spørsmålet: hvordan var dette mulig at Sovjetunionen gikk i oppløsning? Og man kan ikke nødvendigvis liksom peke på én konkret forklaring, men en rekke sammenhenger som på en måte utløser dette her, da. Skal vi forsøke å prøve å sette noe på plass? På den ene side så systemet i seg selv preges av manglende bærekraft. Altså de enorme utgiftene på sikkerhetspolitikk og våpenkappløpet, det kan si gagna jo de militære, men svekka jo betydelig levestandarden i Sovjetunionen. Så når Gorbatsjov starter sine reformer, så blir det på en måte mer tydelig, og man avslører på sett og vis da de dypere økonomiske, politiske og sosiale krisene som har foregått i Sovjetunionen, men som på en måte ikke har blitt avslørt på samme måte ennå. Og selve reformpolitikken i seg selv, den på sett og vis da utløste en propp i systemet, der på en måte tidlig, altså sovjetrussere da, de blir da på en måte individer som har ulike motiver for å utnytte dette her. Og også ulike folkegrupper, altså, og kulturelle motsetninger, og på en måte nasjonalismen og etnisitet og sånt, og det her på en måte utløser da en sterkere fokus på det. Og det blir veldig synlig da at de dårlige levevilkårene de systemet da bygde på, det sprengte på sett og vis Sovjetunionen innenfra. Men det handler også om amerikanernes kan si, nye våpenkappløp tidlig på 80-tallet. Og dette her skulle da på en måte bekjempes. Han, Reagan, han legger opp til et våpenkappløp som han vet Sovjetunionen må tape. Og det eneste de da kan gjøre, er å på en måte reformere og komme med mer forsoning til USA. Men på sett og vis så er det også med å svekke Sovjetunionen, og på en måte løser Sovjetunionen opp innenfra. Men det er klart, når Gorbatsjov kommer med dette initiativet til nedrustning, så følger også amerikanerne opp, og vi får på sett og vis en fredeligere verden og en avslutning av den kalde krigen. En kan si, viktig problemstilling er også å se litt på Gorbatsjovs rolle i avviklingen av den kalde krigen. Og nedenfor så finner dere en kilde. Den bygger egentlig på hans erindringer da i 1996. Og hans forklaringer på hvorfor han som leder i Sovjetunionen valgte på en måte en annen vei. Og med det som bakteppe så vil jeg at dere skal diskutere hvilken betydning Gorbatsjov fikk for avvikling av den kalde krigen. Og med da konflikten som er gående mellom Russland og Vesten i dag, så kan man også stille seg spørsmålet: er hans tanker også aktuelle i dagens situasjon?